fra varmen har forenet to mennesker sammen ombord. Nå ankeret kastet i storm og i sol eller regn, vil båten alltid stå stødig. Ute i horisonten skimter man båtens kontur, og bølgene skvulper mot fronten fra havets blå azur. Der holder to mennesker hverandre, et nygift og lykkelig par, et øyeblikk som ja fra varmen har forenet.